Bakın. Interesting. Oppover da, ne? Boşuna da ara. Oy, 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 oy. Thank you.
lång vill jag gå ett kort här. Nei, Buri! Hvis du går lurer på det! Bak der, så Buri! En versting til, da. Ja, ja. Der er tråkken. Ja, sånn her. Ja, ja, det går. Dette... Ja, med den. Å, faen, den bratt, da. Ja, det det. Og så her gjør det også mye stein. Det en stein der på ene siden som pleier å være litt i vei. Fy faen. Ja, men sorry da. Dette går! Inn på strønnene! Yeah.
er det...